Ja, vel møtt. Det er en del år siden jeg var her sist. Når jeg fikk spørsmål fra Dag Rune, så reserverte jeg meg. Og jeg hadde fått spørsmål også ved tid fra flere andre, Per Ove blant annet, og jeg hadde en periode der jeg ikke hadde frimodighet til å stille meg frem. Men så måtte jeg svare Dag Rune. Og den, jeg vet ikke om han hadde sett en frist, men jeg tror han ville ha et raskt svar tilbake. Og den dagen jeg bestemte meg for å gi han en tilbakemelding, så les vi et stykke fra andagsboka til Hans Erik Nissen, jeg og Marit, kona mi. Og da les vi dette. Det kommer en natt da ingen kan arbeide. Den kommer også til deg. Derfor kaller Herren deg til å tjene ham i dag. Og da ble det liksom klart at hva jeg skulle svare. Og derfor er jeg her nå. Og derfor kaller Herren deg til å tjene ham i dag. Og det var et kall som jeg møtte tidlig i min ungdom. Faktisk før jeg ble omvendt, så visste jeg at hvis jeg skulle gi meg over til Gud, hvis jeg skulle oppgi motstand imot kallet, så måtte jeg også med livet stille livet til rådighet som forkynner. Det er noen merkelige ting her, men jeg har også hørt lignende erfaringer ifra andre forkynnere. Så Gud, det er en tanke bak den enkeltes liv. Og den tanken, den kan du faktisk bli klar over før du blir frelst. Og derfor så ble det også slik videre, når jeg som 17-åring ga meg over, bødde meg, ga opp motstand. Jeg hadde kjempet imot kallet, alt jeg klarte. Og så klarte jeg ikke mer. Men livet var også tomt og meningsløst. Og senere så ble det også til at jeg fikk kall til å forkynne. Og var ansatt i Santalmisjonen i Rogaland i 5 år, så ble det slik at jeg på en måte ikke klarte å følge opp det opplegget så organisasjonsvirksomheter krever, så jeg gikk over i annet arbeid, og så ble jeg forkynner på fritid, og slik har det faktisk da vært frem til i dag. Ja, trua rein og saka klar. Det er et uttrykk som vi har ifra Luther. Og han hadde jo ei ureine tru. Fordi at han blandet seg selv så sterkt inn i trua. Og derfor ble trua urein. Og sa jo uklare. Så han strevde og han kavde.
og han valgte den strengeste munkeorden for å prøve å få Sajos i klar. Men det gikk ikke så lenge han engasjerte seg så sterkt selv i forhold til Guds forholdet. Vi skal prøve å stanse litt med dette og la dette gå igjen som en tråd gjennom disse bibeltimene. Nå vil jeg for denne timen så vil jeg ta utgangspunkt i Johannes 20, slutten der. Og det er jo som en oppsummering over hele Johannes evangeliet. I vers 30 der så står det: Jesus gjorde mange andre tegn og for øyne til disiplene på læresveinene. Tegn som det ikke er skrevet om i denne boka. Men disse er skrivne for at de skal tro at Jesus er Messias, Guds sønn, og for at de ved trua skal ha liv i hans navn. Tydeligere eller dette kan det ikke sies at Jesu navn, det er kjernepunktet i Bibelen. Dette er skrevet, sier han. Det skal være dokumentert. Det skal være skriftlig. Og det skal være skrevet av en eneste grunn. Og det er for at Jesu navn, det gir liv til døde. All frelseskraft er i hans navn. I denne aronittiske velsignelsen på slutten der, eller etter selve velsignelsen, så får Aron beskjed om at det slik skal det legge navnet mitt på læresveinene. Slik skal det legge navnet mitt på læresveinene, på Israelsborna, så vil jeg velsigne deg. Og velsignelsen i Jesu navn, det er hans aktive nærvær. Til bevaring, til lys, til nåde og til fred. Altså det som en kristen trenger hele veien. Når vi ser på Johannes evangeliet, så vet vi at Jesus, han hadde en virketid på ca. 3 år. Men Johannes evangeliet, det ifra kapittel 12, Og utover, så handler det om den siste vega i Jesu liv. Det 12. kapitlet, det er skrevet, der er hendelsene 6 dager før høgtiden. Så kommer der 5 kapittel videre, så handler om den siste kvelden. Og så kommer der 3 kapittel som handler om hans lidelse, hans død og oppstandelse. Det er litt spesielt å legge merke til hvor stor plass Jesu siste tid har fått i Johannes evangeliet. Og hvorfor er det slik? Jo, for det er nettopp dette som skjedde på
slutten av livet og det som ender livet hans, det er det som er viktig for syndere. Og han startet jo egentlig i evangeliet også med å peke på Guds lam. Det er fordi han ville gjøre oppmerksom på at det var syndere han ville nå fram til. For det er bare de som har bruk for Guds lam. Sjelefienden sitt mål, det er å forvirre og forvrenge den rene trua. Og han er ute etter å gjøre saja vår uklar. Og det kjenner dere til selv, at det er en daglig kamp, dette å vite at saja er klar. Paulus han undrer seg over at galaterne så fort vender seg bort ifra han så kalte de til et annet evangelium. Da kom altså noen med en ureine tro, et ureint evangelium. Og Paulus han undrer seg også han frykta at korinterne skulle vende seg bort ifra den enfaldige, reine troskapen imot Kristus. Så disse motkreftene, de har vært der hele veien. Og slik var det også på Luthers tid, og slik er det ikke minst i vår tid. Det ble gjort en undersøkelse som ble referert til i en bok for noen år tilbake. Og der ble det vist til at et viktig trekk ved det moderne gudsforholdet, det var den store vektleggingen på Jesus. Det høres jo fint ut. Men denne Jesus ble oppfattet som god og trygg og som garantist for menneskets verdi for Gud. Og så ble det understrekt. Men den tradisjonelle forsoningstanken, Jesus som død for våre synder, var derimot helt uvesentlig. Og her er vi kanskje inne på noe av det som er aktuelt i vår situasjon. Forsoningen sin plass, den er bestemt av synet på synd og arvesynd. Og det lutherske synet så hevder at synden ødela hele Guds bilde i mennesket, er i dag under kraftig press. Mange går ut ifra at både fornuft og vilje er intakt, og at en kan tale om naturlige gudserkjennelse utenom åpenbaringen. Det at mennesket i tillegg ble vondt og fiendtlig innstilt til Gud, og at det kjødet trår etter er fiendskap imot Gud, og at vi av naturen er vredens barn og gjør kjødets og tankenes vilje, det er et syn mange teier om, eller teger avstand ifra. Sannhetens ånd, den vil derfor tvinge fram, der den kommer til ordet, så vil den tvinge fram en ubehagelig erkjennelse av dette, så vil skape en krise for det naturlige mennesket. Evner og krefter i det gamle mennesket
bryter sammen i møte med det hellige. En blir hjelpeløs, og en blir redd overfor Guds dom. Vi vet at Luther spurte etter meningen med Guds rettferdighet. Når han gjorde dette, så var det fordi han en dag skulle stå for den rettferdige Guds hellige domstol. Og dette møtet det med Gud, det gjorde han redde. Det var et spørsmål om å bli frelst eller gå fortapt. Åpenbaringen av rettferdiggjørelsen i Kristus var det som endret alt for Luther. En ureine tro ble reine. Når han så det, at det var hans sag Jesus tok, så ble saga klar. Læra om skriften, nåden og trua alene, det var ikke noe som Luther fant opp, men han fikk nåde til å oppdage denne bibelske og apostoliske læra på nytt. Og kjernepunktet her, det er læra om rettferdiggjørelsen. Og så kommer dette sitatet som jeg har hentet tema ifra. For der sier Luther: «Jeg kan aldri få trua rein og saka klar uten at jeg ser meg selv uten noe nådeverk i sjela, uten omvending og heilagering, uten anger og tru, og har all min trøst i Kristus alene. At han har gjort alt og fortsatt gjør alt i meg.» Det er dette. Det var dette som gjorde tru og rein og sa jo klart for han. Han fikk skilja mellom lov og evangelium. Han fikk skilja imellom ånd og kjød. Når trua ble reine og saja ble klare for Luther, så fikk dette alvorlige følger. Han så at flere av de bibelske sanningene var erstatta med vrang og urett lære, så førte folket vill. Og Luther, han tok altså 2. Johannes brev 1:9 på alvor, der det står at det hver den som gir seg inn på avveier og ikke vært værende i Kristi lære, har ikke Gud. Den som vært værende i læra, han har både Faderen og Sønnen. Og derfor så var Luther nødt til å ta de ulike læreforskjellene på alvor. Og en av grunnene til at den bibelske læra om rettferdiggjørelsen var viska ut, var ulikt syn på hvor denne læra var å finne. Var det i skrift alene? Eller var det skrifter pluss fornuften og tradisjon? Eller var det i Guds direkte tale til sjela? Dette ga ulike oppfatninger om hva som er det egentlige innholdet i kristentrua, og hvordan en får del i dette. Det er sagt at kristendommen i dag holder på å bli et produkt av en religiøs blandingsprosess
uten noen kjerne av sannhet. Alt flyter sammen fordi den bibelske læra er tonet ned eller visket ut. Lærespørsmål har for tida lite interesse og oppmerksomhet. Selv om lære avvik i disse tider skriker imot oss ifra flere hold. Fellesskap i oppleving med Jesus som garantist for mennesket sin egen verdi, så det ble referert til i denne undersøkelsen, trumfa i dag fellesskap under bibelsk lære. Og det er på en måte utrolig at vi har kommet der hen. Når det at Bibelen sier at læra avgjør om vi har Gud eller ikke. Like utrolig er det at da Luther som en blind munk strever med sin ureine tru og sin uklare sak, så gikk han for å være en fromme kristen. Men når øynene hans ble åpnet, når troen ble rein og saken ble klar, så ble han bannlyst og kom i livsfare. For alt det i hans omgivelser som sto på uklare grunn, så ble dette med Luther sin klarhet en trussel. Og slik tror jeg at vi også vil se det i vår tid. Det skulle jo være slik at det klare og det rene, det var jo det alle skulle ha som mål. Men dessverre så er jeg ikke sikker på at det er et mål med noen av disse Bibelens absolutter i en tid hvor ingenting er absolutt. Alt er til diskusjon. Og da er det slik at det er flere enn samlet på et uklart grunnlag. Til større trussel vil klarheten utgjøre. Da vil det bli uro. Så lenge at det der er lagt noen premisser for et fellesskap som ikke lenger stemmer med Guds ord, da vil Guds ord egentlig bli forstyrrende. Og her må vi også tenke på oss selv og ransake oss selv i forhold til nettopp dette, om det er Bibelens premisser som ligger til grunn for vår bekjennelse og vår kristendom, eller om der er kommet inn uklare forhold som ikke har grunnlag i Guds ord. Jeg tror vi stopper der nå, og så går vi videre på dette i neste time.